Dette er min beste turkamerat og hun som hjelper meg nå til å holde meg i relativt god form, nemlig Sally. Hun er da en snart 2 år gammel labradoodle, født i den amerikanske vippestaten Iowa. Flyvåren til Washington da vi bodde der, og så tok vi henne med over dammen til Norge. Ja, du vet, i dag så er det blitt enklere å ta med hunder og importere de inn til Norge. Vi hadde jo Sally nesten et år før vi dro hjem med henne i USA. Så du trenger bare en del vaksinering og test av veterinærer både på amerikansk side og på norsk side. Og hun bestod alle testene og kom glatt inn via Sørlandet til Norge. Ja, Sally, hun får vanlig hundegodteri også, men hun er veldig glad i både eple, banan, gulrot og agurk. Så hun er halvveis vegetarianer også i kosten, og det er godbit og godt nok for henne. Og det er veldig bra å gi også den type mat til en hund, for at det hjelper med tanngarden. De får flotte tenner og får også beholdt en mye bedre tannhelse i munnen, fortalte amerikanske veterinærer til oss.